imponert at vi klarte å ta han ned til slutt. Så det var veldig bra løp av hesten. Nå møter vi en hest her også, skal jeg si. Du, med tanke på at du kjørte så offensivt, hva sier du da? At du måtte jo ha haft noe på kjenn at den skulle gi denne prestasjonen. Ja, det er en god hest vi har, og han liker jevnt tempo. Når vi fikk ligge første runden i Ampa utvendig der, så følte jeg vi kunne kjøre jevnt fremover der og kjøre etter andreplassen. Men han kriget inn, og vi var først, og det var fint hode på han i dag. Hva sier du om Hedda og jobbet med hesten da? Vanvittig flink, og har jo et godt team rundt seg også, så det er veldig glad for å kjøre hesten hennes. Så hun jobber og holder de fine muskulaturer og alt, så det er veldig gøy å få kjøre. Du, hva sier du om åringstravet da? Det er jo ikke ofte du besøker just det. Ja, når vi har hester, så vil vi bort og kjøre der, så det er gøy å komme med hester, fine hester og kjøre også. Så vi kommer når vi har noe. Stort gratis. Tusen takk.